Wow! Hva som skjer nå egentlig? Hva som skjer? Fy flate! Vi går ned, jeg kødde ikke, vi går ned. Ok, vet du hva som skjer egentlig? Jeg skulle bare en rolig tur til Oslo. Hva som skjer i alle dager? Fy flate! Ok, vi går ned, jeg kødde ikke. Når jeg snakker om turbulens i storytime, og så plutselig går fly en del likevel. Dette går ikke bra også. Og kanskje med klærne mine, plutselig er det masse filler på klærne, hva skjer? Og der krasjer vi, ja. Fy flate. Uansett, alle sammen, hjertelig velkommen til Stranded Deep. Mitt navn er Fredrik, og nå får vi objektiv å komme oss til life raften. Skal vi se, da må vi sikkert under vann og ut gjennom det der hullet som er i båten. Og fy flate, se her, da må vi sikkert ut igjennom her nå. Og hva har skjedd her? Hva i alle dager som har skjedd her egentlig? Dette er ikke bra i det hele tatt, altså. Nå må vi bare komme oss med en gang rett opp av vannet. Der. Sånn som det er, og så må vi bare få oss en life raften som er her nå. Og der eksporter jeg flyet der. Å fy flate. At jeg har overlevd det der flystyrten her, ass. Det er syke greier. Alright, sweet, da er vi på havet. Med masse øyer rundt oss. Skal vi se, det er nærmest øy. Da tar vi oss og drar dit. Wow, se her. Hva er det her for noe? Her er tarp. Det er sånn folie av noe slag. Se her, vi finner jo enda mer tarp. Vi finner altså sten her også, men jeg vil ikke så holde i stenen da. En krabbe! Enda en krabbe! Enda en krabbe! Dette er krabbefest, jo fy flate! Ta og plukke opp denne stenen her, og den stenen som er her, og så er den stenen til her, og her er det en bøtte som kan ta opp. Og her er enda en sten, og enda en sten borti her igjen, til og med enda en her, og en her. Fy flate altså! Ok, vi kan starte av. Press C til å åpne crafting menu, og da skal vi ta craft a stone tool. Ok, stone tool er den her, og da kan vi legge den sånn. Da kan vi plukke den opp, og da kan vi wear den. Hehe, for nå skal Nordavind på krabbejakt. Jeg drapp den! Yay! Nei, kom tilbake. Nei. Jeg skal ferie med å hive denne krabben opp, liksom. Wow! Nei! Å, fy flate! Nei! Rett ut i havet! Det var ikke der den skulle... Wow! Hva er det for noe? Den skal ta... Vi drapper den! Stingray! Ta den! Drapper den! Hvorfor dør den ikke? Hvorfor dør den ikke? Den dør ikke, og Stingray dør ikke! Nei! Hva er det sånt? Den tar den! Nei, hva er det sånt? Nei! Stingray ble... Jeg har ikke vært av. Hallo, hvor er krabba som er kastet? Enda en! Nei, her er han. Her er krabba, her er krabba. Men der er enda en stingray, jo. Enda krabbe! Enda krabbe! Ja da! Det er akkurat det samme som Minecraft, jo. Jeg kan jo også ta og ødelegge træren. Ja, se her, da. Der fikk to woodsticks. Han her. Ok, vi skal også crafte en refined knife. Ok, hvor finner vi en refined knife, egentlig? Den finner vi her, og da trenger vi en lashing. Og det lager vi av fire sånne der. Ok, da plukker vi stone tone igjen, og så går vi, skal vi se, young palm tree. Det er vel det som er så ut som du trenger for å ha lashing. Her også, et young palm tree, enda et. Alright, super sweet, da har vi fysikker, da skal vi crafte lashing, som vi skal ta og plukke opp. Og så skal vi ta og lage en refined knife. Alright, sweet, da har vi faktisk en kniv også, vi skal crafte campfire. Og da må vi sikre på struktura. Campfire, den er der. Interact, craft kindling av noe slag. Yes, jeg kan snakke kindling da. Eat light. Wow, skal vi se, nå er vi skikkelig tilbake til, jeg skulle si mineral her der. Men nå, vet du, nå er vi tilbake på det tradisjonelle. Så det her, folkens, nå lærer dere. Her må dere gjøre hvis dere blir sånn her på nede. Ok, after show watch, vi har fått en klokke her også. The Beefy, som heter Survival Watch. Og det her er klokka. Vi grader det, vi har ingen dager å overleve. Vi mangler litt vann. Vi mangler litt vann. Use a knife on a crab to skin it. Vi har tre stykker. Vi har knife. Hold E to skin. Ok, der fikk vi det. Ok, da har vi small meat. Vi har tre armor. Vi kan ikke legge dem med sanda. Nei, Fredrik, vi kan ikke legge dem med sanda. Det kan vi ikke gjøre. Ok, så vi skal on to campfire. Det kjenner du som kokelig da. Use a knife on a kokosnøtt to open it. Kokosnøtt. Ok. En kokosnøtt, ja. Da må jeg opp i palmen da, for å få kokosnøtt. Skal vi se om jeg har en rhino for en knife? Vi klatrer opp et tre, jo. Vær så god her. Der, ja. Sweet. Pick up and drink til kokosnøtt. Ok, så vi kan drikke den her også. Sånn. Kaste akten her, så drikker jeg den her også. Og så tar jeg også ødelegger den her, for jeg kan sikkert få mat den her hvis jeg ødelegger den i to. Se der, ja. Kokosnøtt half. Hvordan går det med maten min her da?
Small meat i type kropp. Og det her er mat som jeg kan spise. Ja. Nei, og det der var ikke mat jeg kunne spise, for der ble jeg syk. Ok, craft a shelter to save your progress. 3.6, 2 og R. Ok. Vet du, denne øya, jeg har tatt absolutt alt som er på øya nå, så skal jeg ikke ta og stikke hele til den svære øya som er borte der da. Jeg tror vi tar og gjør det. Da må vi dra oss inn til den lifeflaten vår, så skal vi komme oss over. Nei, kanskje der, nei, hva enda mye større. Dit, vet du, vi drar dit vi. Vi gjør det. Fy flate, det er det jeg skal ta og gjøre. Jeg så fisk, jeg skal fisken der min. Fisken der min, skal vi ta fra kniven. Oi, her er djupt da. Nei, jeg så ikke fisken. Jo, der er fisken. Min fisk, den er min. Kom hit. Åh, fy flate, det er så grei. En haj, spring opp. Spring opp, kom opp. Åh, Jesus Christ, så glad, det var en jævla haj. Det var en haj. Og se her, nå er det ikke lenge før jeg når den øya her. Åh, skal vi se nå, kom igjen nå, kom deg på land. Det var vanskelig å komme seg på land her da. Ok, det går i hvert fall veldig fint, sånn, så kan vi ta oss og dreie den opp i stedet vår hvis det går an. Og se her, vet du, her er det et eller annet sånne greier. Det var ikke så veldig mye kult der, skal vi se, tab to open it. Det var ingenting her, eller var det backpack? Ok, så var ingenting oppi her altså. Men da, for vi fant et eller annet da, det er kjempekult. Kanskje vi kan finne noe inni her, noe under båten. Åh, vi fant en frukt jo. Kuwaya frukt. Fruit, picker opp. Ok, vi kan ikke ha lagt det her, vi fant enda mer young leaves. Mere der. Og her er også en nytt pine tree. Wow, nei, kudde du, se her. Åh, det er en slange, spring. Det var en slange her, det er en slange. Der er han. Åh, kom hit da. Det er litt i vildsvinn. To sikker. Åh, to sikker. Men nå, vet du, nå må vi virkelig lage et shelter også. Nå må vi virkelig lage det, for nå ser jeg ingen mennesker her. Shelter, da trenger vi, kom igjen, mer lashing. Der ja, sånn. Plukker vi opp det. Det kan vi ikke gjøre, vet du. Ok, da må jeg ta fram noen her. Tarp. Så må jeg bare slappe det. Refine knife. Ta fram lashing. Jeg kan slippe ut M. Nei, ikke den der. Ok, da må jeg slippe dem her. Og så må jeg også rocks, kan jeg også ta og slippe ut, for det trenger jeg heller ikke. Yay, der fikk jeg dette. Supert, og da kan jeg finne lærlingen min nå. Er du her? Plukker den opp kanskje? Jeg plukker den opp. Ok, super sweet. Kan vi lage noe så fint som et shelter da. Vi trenger fortsatt 4 sånne planter, og vi har 3. Ok, da må jeg finne det. Og nå så skal jeg i alle fall ha 4. Det har jeg, vet du, og da kan jeg lage shelter. Nei, men palm frond. Hva er palm frond for dere? Ok, jeg tror jeg har det. Vi må i alle fall, vi må dra på tools. Vi må ha en crude axe, og da trenger vi en stone tool som vi kan lage her nå. Og da kan jeg lage en crude axe. Den lager vi. Sånn. Alright, sweet. Da kommer vi. Åh, her er flaggemusa. Her skjønner jeg flaggemusa hele plakka. Fy faen, det er fullt liv på det å gjøre. Ok, og der er vi innen en gris. Ok, men da skal vi se. Vi får ta og ta ned et tre. Jeg tar ned det her. Nå er vi ikke lenge igjen, og der, eller der, timber, og der dattene, der dattene der, jeg håper vi dere ser noe altså, for det er så nesten ingenting, og på toppen her så har vi palm top, og hvis jeg ødelegger dem her, så mener jeg det at jeg skal få noe som heter palm frond, skal vi se, da har vi toppen her, det er ikke toppen jeg vil ha, selv om det er toppers, jeg vet det, jeg er kjempeferdig, der og da får vi palm frond, supert, og enda krabbe, den tar jeg, Nei, vet du. Herlig. Fokkelov til det, vet du. Fokkelov. Sånn, og da kan vi lage shelter. Ja, det kan vi ta og gjøre. Så tar vi her, og så interakter vi med den her. Og da vil jeg save, først og fremst. Sånn. Og da kan jeg sleep. Ah, herlig. Tutorial complete, explore det et eller annet, sånn og sånn og sånn. Og da har jeg i alle fall gjort det, og nå begynner det å gå imot morgenen, og jeg trenger mat, jeg trenger liv, hele pakka. Jeg så også det at jeg fant faktisk, her har vi fishing spear, vi har crude hammer, jeg har faktisk bue, spear gun, vi har piler, vi har spear gun arrow, vi har masse rart, og i neste episode, hvis du ønsker mer av det her, så skal jeg ta og lage en bue, og da lage masse piler, så skal jeg ta og fange meg
slanger, vildsvin, masse krabber. Det blir kjempefett. Så alfar, hvis du liker den her, så har det samme stor pris på. Nå klikker jeg en tommel opp, gjerne å gjøre det. Gjerne å kommentere, ta gjerne og abonner. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det, kompis!